Hei sammen folkens, og velkommen tilbake til Euro Truck Simulator 2. I dag så skal vi ta og hive oss rundt og se om vi... Nå har vi vel ikke skadet bil, har vi det? Jo, skadet 10%. Goddammit. Greit, vi får stikke og fikse det. Hvor er nærmeste plass? Vi kjøper havn vi nå, ja. Okay, da skal vi ta, bare for å få utforske litt her nå. Vi tar høyre, kjører til høyre vi. Oh, det. Hvorfor er han så dårlig på svingen denne? Det er sikkert fordi jeg kjører så fort. Ja, ja. Utforske her. Skal vi ned til venstre. Jeg tror det kom en bil bak meg da, men han var ganske langt unna, ja. Bilforhandler så er han nede. Tror jeg det ser sånn ut. Det er en Iveco. Ok. Stopp og blink. Goddammit. Han er så ekkel å kjøre uten vogn. Så bremser han fryktelig dårlig, og what? Til å kjøpe oss en ny bil snart. Verksted. Nå har vi nettopp gjort dette her. 108.000. Greit. Da skal vi ta og gå... Hvordan er søvnen vår forresten? Søvnen vår er helt fin. Jobbmarked. Skal vi se. København. Skal vi ta en lang tur til Østerrike, ja. Ja, kanskje det. Blir det ned under Tyskland igjen da. Eventuelt så har vi Island. Og på den siden har vi vel ikke våre, tror jeg. Så har vi eventuelt Sverige. Hold på å nyse. Eller hold på en naus. Så har vi Polen. Jeg vet ikke helt om vi skal tilbake igjen til Polen, altså. Lurer på om vi skal ta den her, nei. Eventuelt den. Vet du hva? Vi tar en tur til Island. Da får vi ganske masse, men vi må passe på å krasje. Å, ikke krasje. Siden det er sjølast. Ja, vi tar oss og tar den. Skal vi se, da skal vi tilbake igjen. Ja, vi skal bare rett over veien her. Gud. Så å si rett over veien. Ingen biler. Inn på IKEA, ja. Hva vei, hva sier skal jeg kjøre på? Her må han bli. Han akselererer så vanvittig fort. Når først begynner det. Jeg tror det er jeg som har blitt helt loco på å spille ut spiller. Ser du hva? Han bremser jo ned dritsent også. Jeg lurer på jeg. I motorbremsen satt på. Spillfunksjonen er... fartsperre... Automatisk motorbrems. Den er på. Ok. Greit. Vi skal til Island. Sjølast. Det er vel ikke det beste for min del. Med min track record. Når vi får litt last på her nå, så skal det nok gå litt bedre, tenker jeg. Jeg har lurt på en liten ting. Jeg holder jo på med en del 3D-printing og sånn. Men jeg lurer egentlig på å lage en ny kanal til kun 3D-printing. Hva de av dere som ser på 3D-printingene mine og ser på dette her sammen slenger, hva dere syns om det? Det er rett og slett bare for å få delt opp litt.
Jeg føler kanskje det er best. Og i så måte så skulle jeg egentlig hatt et forslag til navn på den nye kanalen. Om det er noen som har et kult et, så tar jeg gjerne imot. For fantasien min, som dere sikkert vet, er fryktelig minimal. Så alt er å... Ja, jeg vil sette pris på alt jeg får inn, rett og slett. Nei, faktisk. Er det 50 her, ja. Jeg var oppe i 80. Greit. Nå skal vi prøve å ta det litt med ro her, siden vi har kjør last og hele greia. Sier jeg og holder på å ta... Ok, det gikk bra. Ok, da skal vi ta og sette på cruisekontrollen her. Fikk vi den på? Yes. Da skal vi ta og kjøre opp til 50. Så må vi bremse ned på grunn av lyskryss. Her borte er jo faktisk et bemanningsbyrå. Jeg tror det er bemanningsbyrå. Som vi ikke har tatt. Ja, jeg kjører ikke ned der og tar det nå. Det blir litt for langt, føler jeg. Ok, han kjører bare på rødt land. Greit. Det gjør ikke vi. Vi venter. Vi er ikke i Amerika, jo. Amerika. Nå. Det er litt kult. Jeg tror ikke jeg har kjørt IKEA-vognen da. Det er vel første IKEA-vognen min. Så vi kjører møbler. Tror jeg. Sjansene for at det er møbler er ganske stor. Potteplanter på 3 tonn. Ok. Så det er sånn IKEA-potteplanter da. Tydeligvis. Jeg håper bare at disse her lakkeiene mine kommer inn med noen laste i mellomtiden og jeg skal kjøre opp dit. Altså nå skal jeg jo ta ferge som er ganske lang da. Så... Eller skal vi ta to ferge, skal ikke det? Er ikke det først ei til Færøyene og så er det ei til Island? Jeg tror det er det. Så da er det 80-sone. Jeg lurer på om det er 80-sone nå hele veien opp igjen til... Til tuppen her, skal jeg ikke si. Faktisk det. Diesel. Jeg er ganske sikker på at vi skal klare å kjøre med den dieselen vi har. Vi kan jo egentlig ikke regne helt. Altså her står 2598 kilometer skal vi. Men mesteparten er jo ferge. Hvis det går på i her så har... Oi, hva var det? Hva var det han hoppet for der? Ja. Vi har bensin eller diesel til 980 kilometer. Så vi skal ha ganske greit med diesel altså. I forhold til at vi skal få fare på ferge. grader i motoren. Han bruker litt på miler dine her da. Akkurat nå så bruker han 30, cirka 30 liter per 100 kilometer. 25 grader ute, er det det? Jeg tror det. 25 grader ute og 40, nei 87 grader i oljen. Så ting ser greit ut. Vi har kjørt 1800 kilometer med denne bilen her nå. Så det begynte å bli et stykke. Jeg tror jeg skal skru opp litt farten her. 85, skal vi prøve på det. Det blir vel tatt i fartkontroll her oppe da. Bare for å se om vi kanskje kan... Nå skal vi bort... Åja, vi er jo her nå, ja. Nå skal vi gjennom bomstasjonen her. Jeg håper det er autopass. Det bare kan svope rett igjennom. Vi
sette han ned i 80 igjen. Jeg er redd for å ta, ja, fartskontroll. Han står skilt faktisk. Så vi har han i 80. Nå kommer jeg i 50-zone. Ned i 50. Er jeg autopass? Det ser ikke sånn ut altså. Eller er jeg autopass rett fram? Åh, det ser sånn ut. Yes, det er det. Gud i. Autopass. Pling. 1919 kroner. For å kjøre over brua her. Skulle nå være nedbetalt snart, den håper jeg. Ja, for meg som bor i Bergen, så vet jeg vel at det, bompengene forsvinner aldri. Not gonna happen. Her er 110 egentlig, så vi kan ta oss og fyre opp litt mer. Greit nok, jeg skal kjøre i 80 egentlig, men vi prøver oss og ser om vi slipper unna. For det er vel fartskontroll opp på brua, tror jeg. Om jeg ikke husker helt feil. Men det blir jo et stykke å kjøre det her nå. Nå skal vi kjøre gjennom hele Danmark, så skal vi til Ferge, så skal vi opp til Island. Spørsmålet om dette her blir en to episoders tur, altså. Litt redd for det. Selv med fergene. For jeg vet, det tar litt tid å kjøre opp gjennom. Ok, her er vel kanskje, nei, det var vindmålet det, ja. Det tar litt tid å kjøre hele dagen, eller ifra København og hele veien opp, faktisk. Bruker lett en dag på det, altså. Så lenge du heller fastgrensa. Eventuelt litt grann over. Det som er skummelt opp gjennom Danmark her, det er at det er så flatt. Så ligger du, og så kjører du egentlig en ganske bra hastighet på veiene her, 110 er det vel. Så ligger du liksom i 110. Og, altså, siden det er så flatt, så er det så masse vind. Det er ingenting som skjermer, liksom. Så, akkurat det synes jeg er litt skummelt. I forhold til at du føler at bilen bare, ja, blir bare heven til sides på en måte. Det her går jo strykende og flott. I hvert fall til Odense nå. Så har vi, ja, det er jo motorvei da. Så sånn sett funker jo det egentlig ganske greit. Hvor langt? Jeg lurer på hvor langt vi har kjørt sånn totalt sett i spillet. Ikke veldig her. Beklager for at jeg gjesper så masse, men jeg har sovet fryktelig lite i det siste. Ok, nå kommer det en fartskontroll her. Skal vi se om vi blir tatt. Vi offrer de pengene. Det ble ikke vi. Hastigheten her er egentlig 110. Så sånn sett så kunne jeg ha kjørt den opp til 100. Og likevel holdt meg innenfor. Men jeg tror vi skal ta og bare ha den i, ja, vi har den i 95. Så ETA er lørdag 21.29. 21.28. Da bare skifter jeg utenom linket. Sorry for det. Nå er det torsdag 12.58, så det er en ganske lang tur av han. Men som sagt, det er jo ferge. Det er jo det som er så digg. Ok, jeg må ned til 90. Da skal jeg klare å komme meg forbi han her, og han andre kommer seg. Damn, jeg skal ikke av her nå, skal jeg det? Ikke helt enda. Ok, greit. Vi skal ha den sånn, jeg. Vi skal helt over.
Vi klarer ikke den bakken der i 80. Nei, i 90. Jeg tror vi tar den ned til 80. Ok, går det her bra? Klarer vi den svingen uten å tippe noe? Spent, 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 spent. Vår hus. Her er 110 zone, så sjansene for å klare det skal jo være ganske høy. Ja, dette her går helt fint. Det var ikke nedoverbakke. Jeg trodde det skulle være nedoverbakke. Men herregud, vi er jo i Danmark. Så da kjører vi opp til 80 igjen. Skal vi se, map. Come on. Fryktelig tregt i dag. Ja, vi er kommet halvveis cirka. Så jeg tror nok dette her blir en to-episoders tur. Kanskje vi tar ferga nå til, ja, vi kan begynne på ene ferga kanskje. Men siden vi har motorvei og fri flyt her, skulle jeg si, så tar vi bare og durer på med 100 km i timen. Vi er innenfor fastgrensa uansett. Århus. Vi har vært her en del ganger, altså. Akkurat den turen opp gjennom Danmark, den føler jeg vi er begynt å bli ganske kjent med. Der fikk vi inntekt. Yes! Jiri kom inn med 71.414. Jiri P da. Jeg har vel en Jiri B, er det det? Tror du det er han heter? Eller det vi kaller han, vi kompisene hans da. Frem til 5 timer og 6 minutter igjen. Vi nærmer vel oss egentlig faktisk tida også. Crazy enough. Så jeg lurer på om jeg må faktisk stoppe opp i her en plass, jeg. Er det noe der, en bensinstasjon? Vi er over, men da må jeg av veien. Det var jo kjipt da. Kanskje vi bare skal gjøre det. Men dette her er jo veien jeg ikke har fått utforsket. Jeg har jo vært borti her. Er det på grunn av... er det på grunn av oppdateringene, selvfølgelig. Bergen også. Oslo-Bergen har jo jeg kjørt da. Ok, jeg har... Her har jeg kommet masse mer... Nice! Hva er disse ikonene her? Er det noen som vet det? Kult! Det er jo utvidet Island. Me like. Me like a lot. Så nå må vi faktisk utforske litt der oppe da, kanskje. Ja, ikke uten last da. Vi må ha med last. Jeg tror faktisk vi må innom den bensinstasjonen, jeg. Crap. Hvor masse har vi igjen nå da? Vi har 737 kilometer igjen nå, men jeg tror faktisk vi må komme oss innom den bensinstasjonen oppi her, og da tror jeg vi bare avslutter episoden der og søver rett og slett. Nei, sove skal ikke vi gjøre. Vi skal bare fylle diesel. Så må vi bare kjøre derifra, så søver vi på båten. Det skal gå bra. Nå er soving... Senga er på halvveis. Jeg vet ikke... Ja. Beste måte å forklare det på. Så da nærmer vi oss.
Skulle kanskje ha satt en sånn waypoint der, jeg. Hvor er det han gjør? Sånn. Så hvis vi setter en waypoint sånn her. Sånn da. Nå ser hvordan GPS-en ser ut nå. Han ser sammenleis ut. Greit. Oi. Vi setter cruisekontrollen til 110. Nå utfordrer skjebnen her, men sjølast and all of that. Busser og trailere foran meg, og han kjører mest sannsynlig bjørk. I wonder why I said that. Ok, her oppe er faktisk avkjørsla vår. Nice. Så da skal vi ta og komme oss av der. Vi skal ta oss og kjøre han ned til, ja, tror vi tar han ned til 80, jeg. Før vi, vi skal opp faktisk. Det er veldig greit, for her er et sånt 90-graders kryss, og da er det greit å ha ha en liten bakke å bremse ned på. Så skal vi se her, kommer det noe? No. Oh, jo. God damn. Det var ting foran meg også, så jeg ikke fikk med meg. Sånn. Det skal ha gått bra. Og da skal vi... Oh, damn, du! Du kom fort. Dette er sikkert en av de sjåførene mine som jeg har lært opp. Bare gi på. De bremser ned. They will break. They will break. Nope. Most of them don't. Nei, men. Fyll diesel her, da. Vi stopp. Sånn, hent der. Så da er vi i hvert fall kommet et lite stykke. Jeg tror nok vi er kommet cirka halvveis, hvis vi ikke tar med fergen da. Så da går vi ut her. Vi skal ta oss en liten sjekk på sjåførene våre. Simone, 10 timer. Ja, 28, nei, 26 timer uten noen ting. Ja, det hadde hun vel siste gang også, faktisk. 38 timer, gir i Bea. Det var det jeg tenkte. Trykktank, 15 timer. Marianne har 4 timer på vei tilbake med ingenting. Så det er et tapt prosjekt. 12 timer, fyrverkeri. 11 timer uten noen ting. Og potteplanta han også. Fra Hamburg til Basel. 21 timer. Ok, greit. Så da har vi litt penger i sikte, mest sannsynlig. Fortjeneste per dag. What? Hvorfor har jeg minus? Minus. Det er sikkert på grunn av alle skadene mine. Bæh. Faktisk siste mann. Han har størst fortjeneste per distanse. Det er jo ganske bra, da. Absolutt. Dyktig kar. Han er da stasjonering Hamburg. Hamburg. Se han. Saen, mener jeg. Bergen. Ja, så vi må faktisk tenke på å... Skal vi se. Biloversikten, det var ikke det jeg skulle. Lokaler. Så Hamburg, der har vi ikke plass til flere nå. Ingenting i Bergen, og ingenting i... Så vi har egentlig fulle garasje overalt. Vi må eventuelt utvide. Bergen er faktisk... Jo, Bergen har vi plass til to, ja. Ah! Da bør vi jo tenke på, og så kanskje få noen... plassert der. Siden vi har to til, men vi må nesten ha pengene til det først. Så det får heller bli neste episode, eventuelt. Men frem til den tid så må dere ha en fortreffelig kveld videre, og tusen hjertelig takk for at dere kom og så på. Og sjekk ut Facebook, Instagram, link i beskrivelsen, og T-skjortebutikken min, link i beskrivelsen den også. Så, og selvfølgelig
en like har alltid vært fint hvis dere likte videoen. Det hjelper meg på å få opp og inn kanskje flere folk. Så gjør det hvis dere vil. Gjør det hvis dere... Eller, ikke gjør det hvis dere ikke vil, selvfølgelig. Jeg skal ikke tvinge dere. Men uansett, ha en fortreffelig kveld videre. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!